God dagen, kjære nerds, og velkommen tilbake til en ny episode av Nerdskola. Er det ikke? Det er Turtles Wrestling Game på norske byggeklosser, Stormløs sin lille server her. Eller ja, jeg vet ikke om han eier, men ja. Anywho's. Skal vi se, skal vi ta så legge den inn her. Hvordan får jeg paper? Sugar. Ok, so, yes, litt forskjellig til forhold til hva dere er vant til. Jeg må bare sjekke at jeg ser bra ut, for at jeg ser bra ut på kamera. Der skulle jeg klappe igjen, jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det hele tiden. Men i hvert fall, det var noen av dere som hadde ønsket om at jeg skulle bruke et facecam, så da prøver vi bare å gjøre det. Jeg vet ikke om det har så veldig mye å si for dere selv, men sånn er nå det. Skal vi se. Hvordan har jeg egentlig laget bøker? For man må jo da få laget papir, sant? Det var så bra. Og det lager man sånn. Nei. Sånn. Nei. Det husker jeg ikke. Men, anyways, skal vi se. Vi har da startet på et lite prosjekt her. Jeg har jobbet litt igjen off-cam, for det blir å ta veldig lang tid. Men jeg tenkte jeg skulle ta oss og filme litt igjen, og fortelle litt om hva vi har slags planer her. Yes. Så får vi bare ta den lange veien opp først. Spise litt melon. Viktig. Viktig, viktig. Skal vi se. Timeren vår driver og går nå. Jeg har ikke fått noe i den her. Men jeg har testet at den fungerer. Det er rett nivå. Nett. Det er rett nivå. There we go. Så yes, den er på vei ned. Ok. Så har jeg brukt slabs her oppe, som dere sikkert lagt merke til. Dem har jeg også lagt flere ut av. Fordi at... ja, bare den enkle grunnen at da spawn de i koppa her. Eller det var for teorien da. Så teorien er at de ikke skal spawn her oppe. Se rosebygningen. Og så har jeg clearet en ganske stor... Oi. Det må vi ta en titt på. Jeg clearer en ganske et stort område der for det nye huset mitt, som skal være litt mer elgarande. Så det må jeg ta og tenke litt på hvordan jeg skal designe det først. Og så... Ja, ser ut som den fungerer. Den bare bom akkurat nå. Nice. Ja, så yes, der borte har vi da laget våres nye lille plass, som da skal bli huset mitt etter hvert. Så hvis jeg bare kommer meg ned dit, skal vi se om jeg kan gjøre litt noen risky business. Parkour. Nei, det kunne jeg ikke. That was not supposed to happen. Skal vi se her nå da. Jeg tenkte jeg skulle lage en fin liten passasje borti denne her, men det tok jo litt av den skogen her. Men her er det altså den nye skogsfarmen, og den nye planen med den der nye item-collectoren for mobfarmen vår er jo at vi trenger veldig mye wood. Derfor tok vi tid til å plante her siste gang. Og så skal vi da ta og få laget så mange hoppers som mulig. Jeg må da altså lage sinnssykt mye hoppers. Det er ikke den smarteste tingen jeg har gjort. Det skal jeg ærlig innrømme. Men det må noe til da, føler jeg. Jeg føler at jeg må nesten ha den der. Selv om jeg skal både ha automatisk farm og i det hele tatt. Så må jeg ha den også. Så mobfarmen har vi også jobbet ganske lenge med, synes jeg. Så det er litt... Det er litt viktig å gjøre ferdig prosjekter, føler jeg, selv om at jeg er sinnssykt dårlig på det. Men det er noe så. Så, yes. Så når vi nå snakker om prosjekter, det har vært noe stort det. Så har jeg og en tidligere kollega, vi har bestemt oss for at vi skal kjøpe oss bilcrossbil. Jeg skal snakke med bilcross, yes. Kanskje det er noen der ute som har litt peiling på bilcross. Fordi som ikke vet det, altså, bilcross, det er... Det er egentlig skrotrace, det er også noen som kaller det, for at bilene kan ikke være verdt mer enn 9000. Hvis noen byr gir deg et sånt her tilbud, sånn, jeg vil kjøpe bilen din for mer enn 9000, så må du selge den. Det er reglene på, altså, ja, det er reglene for bilcross. Fordi at da holder de priserne, eller altså, verdiene av bilene ganske lavt da, sånn at du slipper at du har noen som bare lager en monsterbil, hvis dere skjønner. Så det er veldig interessant. Så vi skal ta oss og prøve oss på det. Så det blir jo spennende å se om vi får det til da. Så jeg vet ikke om det er noen i nærheten av Oslo og Nittedal som har peiling på sånt, og kanskje har tilgang til både verktøy og biler eller whatever, jeg vet ikke. Her plutselig gro det et sånt stort tre. Det må vi jo faktisk jobbe litt for å få fjernet da. Det var noe dritt. Fordi det vil ikke da flytte seg. Det er ikke egentlig ganske mørkt nå. Uff da. Det er jo ikke meningen.
Skal vi se, jeg skal bare ta de her treene her. Chop, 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 chop. Vi kunne ha, det kunne vi ha gjort. Vi kunne ha skaffet oss en hest. Hvis jeg bare Google hvordan jeg, shit, så jeg skvatt. Jeg mener å huske at jeg sa at i den retningen der, i prærien der, eller en plass, så er det da, jeg er faktisk, der har jeg begynt å høre monster. Ok, vi springer. Let's run, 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 run. Jeg har sånn her ADHD. Jeg har ikke ADHD, men jeg må liksom færre å samle inn alt. Der var du. Ok, let's run this way. Så lenge han ikke blir med, har vi. Jeg har ikke flyttet senga mi enda. Det har jeg ikke gjort. Kanskje vi skal ha gjort det også. Så får vi se hvor mye vi har fått i Iron Farmen vår også. Det er også viktig å sjekke hver gang man er inne. Skal vi se. So yes, skal vi opp her, så må vi sove. Sove, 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 sove. Sånn. Se, der var det ikke mye. Vi har begynt utflyttingen, skjønner dere. Så nå tar jeg med de siste her. Skal vi egentlig ha tabbe med de kistene også, det er jo litt. Ja, det skal vi jo ha gjort. Nei, da blir det mer ødelagt. Jeg har flere vekse. Det er nytt. Verktøy skal man ha, vet du. Verktøy må man ha. Jeg kan faktisk lage meg en telleseng, så slipper jeg å tenke på det. Er det ikke sånn? Jo, der har jeg telleseng, vet du. Så kan jeg bytte på sommerhuset og noe. Noe sånt. Og så trenger vi jo selvsagt iron, så vi må færre sjekke iron. Du har ikke vokst. Hvorfor har du ikke det? Vi ser. Dun, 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 dun. Mye, mye, quite. Skal vi se hvor mye? 30 stykker fikk vi nå da. Fair enough, fair enough. Skal ikke klage på det. Mat må jeg finne mer ut av. Nå blir det nesten sånn at jeg må spise denne eplen selv. Hopp! Det gikk bra. Vi ser. Har jeg fått noen ting i denne hoppen her nå? Nei. Det går ikke sånn kjempebra akkurat nå med denne mobfarmen, men det er jo litt sånn her AFK-farm også, så jeg må jo på en måte gå tilbake og sette litt AFK først. Skal vi se hvor mye vi får til her da. Der har vi den. Ok, så nå må vi lage kiste for å lage hopper. Nei, først mat, skal vi se. Mat, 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 mat. Oi, det så dårlig ut. Der har jeg seng også, for så vidt. Oi, kastet bare liksom en random torch. Der ja, sove på kjøkkenet. I can only sleep at night. Den er grei. Her har jeg i hvert fall leather da, så jeg kan lage meg en sal. Kanskje vi skulle ta det som en quest i dag. Oi, den her kan vi bruke. Vi har litt å steke med her. Har vi den ja. Vi har jo masse kål her jo, jeg skjønner ikke hva dere klager. Liksom, jeg startet på et sorteringssystem, og så bare ble jeg aldri ferdig, for jeg må få ferdig andre ting først. Det er så typisk Minecraft. Ja, det skal jeg gjøre, men først. Men først! Som man sier. Vi ser ingenting der. Jeg har allerede klubbet bort at jeg har fisken. Sett der og er sånn småtrøyt og helt tatt. I morgen da, så. Eller, nei, i morgen. Vi må jo snakke litt inn i fremtiden. Men når dere ser den her, så er jeg nede i Tyrkia. Sammen med min kone og barn. Så hvis det er noen som tilfeldigvis er nede i Tyrkia, har jeg lyst til å si hei. Shout out to dere, by the way. Så har det vært helt sinnssykt. Ikke at jeg tror det blir å skje, men. Så kan man jo avsløre litt igjen at det nå begynner å skje ting med noen prosjekter vi har på gang, med litt sånn der jeg håper å si retry, men ikke retry, men refakturering og relaunching av Nergata. Så ta og følg med på både YouTube-kanal og alt mulig sånn etter hvert. Skal vi se. Får jeg noen mobs nå? Skal jeg sette meg helt opp i kamera så dere ikke ser meg engang? Jeg er ikke vant til å ha cammet på når jeg gjør record, så beklager det, det blir litt sånn derp. Skal vi se. Her er i hvert fall nok seeds til å plante igjen.
Babies on fire. Er det noen som har hørt om gruppa, den fantastisk bra gruppa, The Antwoord? Det er en sørafrikansk gruppa som er helt, de er helt insane. De er klin gæren hele gjengen. De burde dere bare google det. Ikke, men ikke skyld på meg hvis dere får mareritt, just saying. Men The Antwoord, word, skrives det. Prøv å søke opp det og se hva dere syns. Her har jeg fått detonere en kar. Å, tusla. What? Har det gått 5 minutter allerede? Ok, da får vi fær og mat. Kyra, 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 kyra. Det var ikke sånn kjempefort, denne wheat farmen, så den kunne vi sikkert ha laget litt mer awesome, tipper jeg. Skal vi se. Så her skal jeg klikke på den. Nei, det var feil. Nei, det var riktig. Ja, for jeg har ikke lava inn eller sånn, flux. Sånn. De er litt sånn derp her, altså. De er det. Så jeg vet ikke hvor bra det kommer til å bli til slutt, men den også. Jeg har fått den og en torch, ja. Ok, nice. herregud, for et tre som vokste opp der, da. Det var jo helt insane. Ok, jeg må prøve å fokusere. Ghost walking ut av fangenskap. Skal vi se her nå da. Skal vi ta det siste treet. Mu. Er du enig? Var det en enig mu? Det der. Og så burde vi egentlig starte på det nye huset. Men jeg liker jo å være litt sånn der nøye på sånne ting. Så jeg må sikkert gå ut i en kreativ verden og prøve å bygge først. Før jeg gidder å bygge inn på serveren her. Så hvis noen lurer, så er det det som er hemmeligheten min når jeg driver å bygge. Ja, svart. Kan vi ta den? Den kan vi sikkert ta. Åh! Så måtte jeg ta en tellen allikevel. Ok, greit. Vi får klatre opp i treet. ADHD min bare kick in. Eller ikke ADHD, det er ikke det det heter. Men så attention disorder, perfeksjonist, petimeti. Det finnes mange navn på det. Enda ikke. Skal vi se om nå da. Begynner å decay nå. Der var det en teller, vet du. Visste det ikke. Bam, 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 bam. Der er det. Oi, her var masse. Herregud, for et tre. Jeg har aldri sett et så stort tre. Det er nesten så jeg ikke skulle kutte det ned nå. For det der var jo nesten for epic. Skal vi se. Faller du sammen nå? Neida, her var det en teller. Der var det en teller. Where is the rest? Enda mer nå? Der var det også en. Herregud. Der er jo faktisk helt sjukt. Hvor stort det treet det var. Åh, begynte å decay. Den er grei. Sånn. Ok, sånn. Ja, det begynner å decay. Flott. Smooth, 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 smooth. Ok, da skal vi prøve å lage et par hopper til, så skal jeg ta så vist dere hva jeg har drevet på med off-cam her. Vi legger wheaten på plass. Wheat og seeds, there you go. Skal vi se. Nå vil jeg ikke se den der fanatiske greien min med nesen. Skal vi se. Trap chest, det skal vi dit i. Skal vi lage chests av alt det der? Har vi nok til det da, tror jeg. Nok til det. Hva er jeg snakker med? Skal vi se. Det var en stack. Det var to stacks. Det var tre stacks. Fire stacks. Fem stacks. Og sju stacks. 48. Hvordan ble det 52 chest? Ok. Not gonna ask. Ok, så 48, jeg må ha 1, 2, 3, 4, 5 stacks, 1, 2, 3, 4, 5,
Og så plutselig har vi kista i midten, og så plutselig har vi en stack der, og en stack der, og en stack der. En stack der, en stack der. Smack! 54. Hæ? Å, vi har en tesak. Derp. Kan vi lage 8 til da? Ikke er faktisk tom for Iron. What? Jeg stikker det ikke an. Sånn. Hvis ikke det gikk an. Skal vi se. Wool hadde ikke noe wool her eller en plass. Det er wool da det hadde jeg. Sugar. Og oak. Og den og den og den. Og et apple. Random apple. What? Witten. Har ikke jeg witten på plass? Sugarcane. Apple kan sikkert ligge der. Blomster. Hvor mange slabs er det? 64 slabs. Ok. Yes. La oss starte på neste rekke. Jeg husker ikke hvor mange vi trenger der oppe, men det er mange. De er mange. Hvis jeg skal vi ta så creep oss opp gjennom bakken her. Sånn, sånn, sånn. Da, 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 da. Da har vi spilt i 16 minutter her, skal vi se. Er det litt dumt å begynne med det her nå? Nei, da. Det går sikkert bra. Famous last words. Skal vi se. Sånn. Så får jeg da poenget her nå at når de detter og skader seg eller dør, forhåpentligvis, så tar de hopperne her og bare sender de innover i et sånt her lite system nå. Så nå har jeg en hopper line eller hopper linja som bare sender items den veien. So yes. 32. Jeg tror nesten vi brukte opp halve stacken her nå. Skal vi se. Ja, faktisk. Shit, det her er dyrt, ass. Og ja, det kommer til å ta veldig mye. Så jeg håper vi kan utvide på toppen her etter hvert med flere pistons og i det hele tatt, sånn at jeg faktisk får igjen for det her. Og en til. Åh. Ha, ha, ha. En stack med sånne. Så må jeg bare begynne å plassere de her kjapt som en fyr. Timeren driver går, håper jeg. Jeg må fortelle at den gangen jeg, eller når jeg satt og bygde, eller startet på det her da, så datte ned en enderman som død. Og da var det så stille og fint, akkurat sånn som det er nå. Og så bare kom den og sånn der når den dør, ikke sant? Å, herregud, så redde det vært. Det var helt sjukt. Jeg skulle altså faen satt helt for meg selv, ikke sant? Sent på kvelden og i det hele tatt. Det var på en måte, jeg koset meg bare. Plutselig så bare datt enda mer rett foran meg. Å, shit. Da skulle jeg ha hatt facecam, faktisk. Det hadde vært noe. Skal vi se. Å, hold det akkurat. Ja, det holder vi massevis. Holder vi plenty i det her. Skal vi se. Tror vi det kommer noe her nå, da? Vannet ikke på. Jeg tenkte vi skulle lage en sånn her redstone lamp, eller hva det er for noe man bruker. Som faktisk da gir en liten indikasjon på om at det faktisk fungert. Eller om det var på, med andre ord. Men jeg tror vi får sprenge oss og plante her treet, tror jeg vi skal gjøre. Kan hoppe sånn. Åh, det var nice. Det var nice. Det er bare å innrømme det med en gang. Det var nice. Skal vi se. Hopp. Og boom. Parkour. Tjo, tjo, tjo. Siden jeg ikke får bygd huset mitt enda, så blir det... Ok, jeg så en creeper. Da tror vi avslutt før vi hadde lagt noe, ok? Så ses vi i neste episode. Takk for det. God hei. God dagen!